Her gjenstår det en dans. Og ikke hvilket som helst dans, for nå blir det show, folkens. Finalistenes siste mulighet til å vinne din stemme. Og husk, om ikke lenge må et par forlate konkurransen, bare rett før det hele skal avgjøres. Og skal man komme langt i Skal vi danse, så må man jo bare komme seg ut av skallet sitt og vise sitt sanne jeg. Ja, og siden det er finale, så har Roar gjort nettopp det. Her er agent 007 Strand, James Strand. Jeg tror James Bond er utmerket karakter for Roar. James Bond er jo litt mystisk og kan også være brutal til tider. Her må han spille på alle strengene han kan, tror jeg. Hva skal vi slåss om, egentlig? Historien er ganske enkel. To agenter som er på jakt etter en og samme ting, som skal enten redde eller ødelegge verden. Showdansen, det betyr utrolig mye. Det handler om mye mer enn det å lære å danse, egentlig. Forventningspresset setter jeg mye på meg selv, for jeg vet når jeg får det til på trening, så bør jeg få det til i konkurranse også. Så jeg ikke gjør det, så blir jeg veldig skuffet. Det er så inne på det stedet, og det er sikkerheten, egentlig. Når jeg først er i en finale, så er jeg jo der for å stikke av med seieren. My name is Bond. James Bond. Dansegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamitskaya og deres showdans. Lenge, så du endelig har fått lov å få ut nå i dette fantastiske showet. Dere har klart å knytte inn masse bra latindanser inn i dette showet her, med ekstremt kule effekter. Du leverer et fantastisk avslutning på en nydelig finale kveld, Roar. Roar, kjempebra. Ja, altså, showet er jo helt nydelig, og hvordan dere klarer med effektene å få fram de ulike titelmelodiene, både med kjolen og med Fire og i det hele tatt. Det er genialt jobbet, og om det er begge to eller Nadia, det vet jeg ikke, men uansett, det var et veldig, veldig fint show levert. Nok en bra show. Det heter Showdance, og det var litt av et show. Flott levert, innmari kult, det måtte dere byttet de forskjellige dansestiler i forhold til musikken. James Bond er populær, og det er du også. Tusen takk. Dommerne er imponert. Det er jammen vi også. For et show! Roar og Nadia!
Du, bytta du dansestil mellom numrene? Jeg er ikke så god at jeg ser det. Fortell litt om det. Ja, det var litt forskjellig. Litt rolig, litt forskjellig. Nå, det har du så kommet en liten utbredning. Det som er planen at nå har du lært å danse selskapsdans i løpet av 3 måneder. Ja. Og i dette shownummeret så skulle vi på en måte fortelle historie gjennom dans. Og det var litt rumba, litt basso, litt cha-cha, litt av hvert, av alt egentlig. Og en herlig entré ifra taket. Sørene var jo helt rått, ordentlig James Bond-stil. Men i morgen så er faktisk Skal vi danse over. Hvordan kommer du til å våkne opp nå i morgen og tenke liksom, det er ikke noen dansetrening, det er liksom, da kan du slappe av, kose deg? Det blir veldig rart, ja. Nå har jeg på i 3 måneder, og ja, det blir som en ny hverdag igjen, så kjenner jeg gleder meg litt til den også. Kjenner jeg deg rett, så blir det vel litt jogging på deg uansett, tenker jeg. Skal vi over og se hva dommerne har kommet med? Mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 9. Tony Ferraz. 9. Gyda Blokk Thorsen. Det var full pakke. 10. Tenker du at dette er vinneren av Skal vi danse, må du stemme på Roar og Nadia. Og da er ikke tallet 007, men tallet er 12 til 26 400. Eller så kan du ringe nummeret på skjermen.